Så med Frode Odal her, velkommen hit. Jeg ser frem til denne samtalen, da, som da stort sett skal følge ditt liv. Og det har jo vært et veldig rikt liv, om man kunne si. Det er så mange ting du har gjort, men vi må begynne der det begynte. Og det var altså da i Oslo. Du ble født her i 1934, de harde 30-årene, og du hadde et foreldrepar. Du hadde en far som var direktør, og selv hadde en illustrious karriere, og også en mor. Din far var Frode Morten Andreas Onarheim, og din mor var Lorenze Høst. Så la meg først begynne å spørre litt om slekten din. Onarheim, det er jo ikke akkurat et Oslo-navn, er det det? Nei, det er to steder på Østlandet som het Onarheim opprinnelig. På Stord, altså ute på der, i nærheten av Stord, og på Husnes. Slik at min familie bodde på Husnes, gjorde noe veldig dumt i sin tid, fordi de hadde en veldig brukbar gård etter den tidens situasjon. Og så var det en nabo som kom litt ut og kjøre, og så skulle han ha en garanti, og skulle tjene på en veksel. Og det gikk galt. Han gikk kunk, og da måtte mine tippoldeforeldre flytte fra gården. Og bodde da på et lite bruk der borte siden. Så var det min farfar som da var den en som fikk noe form for utdannelse. Han kom til Oslo og var i mange år det som den gang het sekretær i Norges Statsbaner. Som vel tilsvarer i dag en sånn utenlands internasjonal direktør. Han hadde alt med kommunikasjonen med de andre landene hvor togene skulle gå og ha penger frem og tilbake og så videre. Så han var da i statsbanen i hele sin karriere, til han gikk av på pensjon. Det du forteller betyr vel to ting. For det første at du da kunne vært KR-kall på Vestlandet hvis det hadde gått bedre med... Det hadde gått dårlig, ja. Det hadde gått dårlig. Men var det slik at den historien om denne vekselen som da ble undertegnet, og kursjonen som gikk kaldt, var det noe som levde i familien? Var det noe som... satte seg også i etterslekten som en form for forsiktighet? Det kan nok være det. Min far snakket av og til om den, husker jeg. At det var hva som skjedde, og at det var hvis jeg aldri spille på kasino, og aldri undertegne veksler. Det var vel i grunn hans... Det er to viktige lærere for å gjøre her, hva man ikke skal gjøre. Ja. Din far hadde også en... dobbelt karriere. Han var både militær, han var vel utdannet ved krigsskolen. Ja. Og han ble næringsinstitutter. Og i militæret så var han blant annet ved Hærens våpentekniske korps. Det er riktig. Han var altså egentlig da ETH i Zürich som sivilingeniør. Og så var det den tiden var det en sånn ordning hvor man kunne få en sånn utdannelse. Og det gjorde at han da liksom, i min barndom, så var han avdelingssjef da på Raufoss før krigen. Men dette du sier, var det slik at det var så å si en del av studiefinansieringen? At man tok en militær utdannelse og fikk en ingeniørutdannelse i utlandet? Riktig. Hvorfor brukte man ikke NTH? Det var jo eksistert. Ja, jeg tror det var for om det var han eller om det var... var en krav, det vet jeg ikke, men det var nok veldig mye dette med å lære språk. Noe som jeg kanskje kan komme tilbake til, for det hjalp han veldig senere. Ja. Vi skal følge ham litt til. Han ble altså da etter hvert også først kaptein i 1931, og så ble han oberstløytnant i 1946. Og så ble han etter hvert administrerende direktør på Raufoss. Og det var jo en av landets hjørnesteinsbedrifter, og det var jo også en veldig viktig strategisk bedrift, både militært og politisk også. Kan du si mer om hvordan denne oppveksten i et slikt miljø preget deg, inklusive da det at din far hadde denne spesielle språkutdanningen, som vel var kanskje den gang ikke så sjeldent blant ingeniørene, siden mange ble utdannet ute? Jeg kan nok si at før krigen så husker jeg jo ikke så veldig mye før det nærmet seg krigsutbruddet. Og jeg husker spesielt 8. april, natten til 9. Fordi jeg lå da på et værelse sammen med min bror. Og så måtte jeg opp om natten. Og så tente på lyset, og så var det ikke noe lys
Og så gikk jeg, og da hadde det vært en veldig dyster stemning om kvelden, det husket jeg godt, veldig sånn, skjønte ikke helt hva som foregikk. Og så kom jeg, gikk inn til mor og far, og så sa han at lyset er godt, og da spratt far opp. Og så løp han bort, eller ned da, for å få tatt telefonen ned til vakten, som jo hadde også en slags sånn informasjons... og fulgte med på ting. Og kom opp og sa at sånn og sånn er det, jeg må dra av gårde med en gang. Fikk tente stearinlys og fikk meg inn på do og fikk gjort det, og så dro han av gårde. Og sa at hvis du kom flyalarm, så går du opp i skøven, opp mot Villåsen som det het, og sitter av under tre der oppe, men det må gå ganske langt opp, for man var redd for at det skulle bombe ammunisjonsfabrikken. Så det ble ganske dramatisk da, i starten på det. Så var far ute i felten med ammunisjon da, til våre tropper. Han var borte ganske lenge. Hvor i landet var det da? Det var på Gudbrandsdalen. Ja. Så det var spesielt i Ringebu, hvor det var ganske hektisk, og, forstår jeg. Så kom han hjem, og det er det jeg sier med dette med språk, for han kom han tilbake da, etter at kapitulasjonen hadde vært og sånn. Og så kunne han jo ikke være på Rødfoss og jobbe for fienden med å lave ammunisjon, ikke sant? For en offiser er det ganske tøft, men ingen fikk lov til å forlate fabrikkene. Alle skulle være der. Og da var det min far da gikk til kommandanten, og så hadde han absolutt nei, så sa min far på tysk, veldig godt tysk da, det var der jeg hadde dette, og sa han at de er offiser, jeg er offiser. De skjønner at dette ikke går. Reise om det. Og da flytter vi til Hamar. Så, det er jo interessant var, også, fordi det forteller om her, det er jo noe man så flere eksempler på, at det var også et æreskodeks. Spesielt i den tyske her. Det ble sagt at i Tyskland hadde de ein deutsches Armee, ein kaiserliche Marine und ein nationalsozialistische Luftwaffe. Så det betyr at han da må ha vært innenfor dette æreskodekset, som også offisierne i hvert fall i begynnelsen av krigen hadde. Det som vi gjorde det. Og det var også bare en liten detalj, men da han kom tilbake fra felttoget og hadde en liten Opel Kadett, og kom kjørende, og så bodde det liksom en messe på Rødfoss som lå på hjørnet, og neste hus bodde vi. Og tyskerne hadde tatt dette, og da far kom kjørende, slagen fiende i denne lille Opel Kadett, så gikk vakten i presentergevær inntil han hadde satt for seg bilen og gått inn. Så de hadde god oppdragelse, men det var ikke alle som fulgte det. Nei. Så bodde du, var du forresten enebarn? Nei, vi hadde to eldre, en søster som var 7 år eldre og en bror som var 5 år eldre. Så du var yngste mann i flokken? Jeg var minste mann, og jeg hadde noen problemer. Men bare en ting som jeg kanskje skulle si før du går videre, fordi hvis jeg har oppfattet riktig, for jeg så på et par av disse du har kjørt før, og er det noe som har satt preg allerede i den alderen, så er det en ting som har fulgt meg faktisk hele livet, og som jeg tror kanskje har vært litt viktig akkurat i mine roller da. Og det var at min mor var en meget elskelig dame. Det var bare én ting hun var veldig irritert over, og det var når far kom hjem, og vi skulle spise middag, og så akkurat da var det et eller annet han skulle gjøre, og så kom han ikke. Det syntes hun var helt forferdelig. Og sånn, og så hadde man den gangen hushjelp, ikke sant? Så vi hadde akkurat satt oss, og så kom huset med å si at det var en som ville snakke med avdelingssjefen. Ja, hvem var jeg? Ja, det var... Jeg kunne ikke si hvem det var. Og så gikk han, mor så litt irritert ut da, men han gikk, og så var han lenge borte. Og så kom han tilbake igjen, og så sa han, ja, hvem var det? Hvor var han litt på hugget? Jo, det var en fru, sånn, ikke av Rødfoss beste familier, så sier det pent. Veldig mye bråk med de alltid. Og da, jeg behøvde ikke å snakke så lenge med henne. Så sa han at jo, men det hun vi ønsket og håpet at hun kunne få en jobb til sønnen sin. Og sånn, og jeg måtte bare si at det er nok ikke mulig, vi har ikke det nå. Men hun fortsatte, ja, men hun bød å snakke lenge, ja, sånn, du må huske på at hun har akkurat de samme følelser for sitt barn som andre har.
Og man skal ta hensyn til at de er i en annen situasjon, men må gi dem anledning til å komme frem. Det var veldig sterkt, fordi jeg kjente jo mors vibrering i vår sinne, og så far til dem sa at jo, vi må huske på, de er mennesker, de har de samme følelser for sine barn, for å få, liksom, prøve å få de inn i et bedre spor enn de selv har levd. Det er et par lærdommer om 8. mars her kanskje også, som ligger skjult i den historien. Du tok så eksamen artium på Gjøvik. Ja. Hvilken linje var det du tok? Real. Real. Mm-hmm. Jeg var dårlig på skolen. Ja. Ja, jeg var dårlig på skolen. Min, altså, de første årene, så man hadde karakter den gangen også, som ikke ville blitt godtatt i dag. Det var fire karakterer vi fikk på Raufoss folkeskole. Det var kronhjort, hvis det var veldig bra. Hest, hvis det var ganske bra. Rev, når det begynte å bli litt svakere. Og gris. Og min søster fikk alltid kronhjort. Og min bror fikk stort sett hest. Og jeg fikk stort sett rev og gris. Og det var ganske tøft, egentlig. Har du brukt det noen ganger senere til å karakterisere dine medarbeidere? Jeg har ikke gjort det. Jeg burde kanskje ha gjort det. Neida. Hvis du kanskje gjenopplivet dette på bilen, så kan det være noe å ta med bildet. Ja, hva det er. Neida, så men jeg tok en artium, og den var, da ble jeg relativt brukbar. Jeg fikk en meget hovedkarakter med 4-5 poengs margin, for å si det sånn. Og, men altså ikke noe topp. Var det andre ting du drev med i gymnasiet? Jeg gjorde mye rart, men jeg var nok en slapp elev. På Gjøvik så var det slik at vi hadde konditori rett nede i gaten. Og det var veldig hyggelig å sitte, så det var nok, det hadde en del sånne effekter, men så da du utviklet der, var det en social intelligence? Ja, jeg vet ikke helt det, men i hvert fall var det hyggelig der. Men så hadde vi hadde en veldig liten realklasse. Vi var 16 stykker. Og det var en utrolig god klasse. Det var én som fikk T i hovedkarakter, og alle de andre fikk meget. Så det er klart jeg ble liksom dratt litt med av det også, da. Så, var lærerne viktige? Som du hadde, noen var viktig, men det var, jeg var nok ikke. Jeg husker at fransklæreren min spurte nesten like før vi tok artium, og så plutselig så ned på meg og sa, hvem, hva heter de, sa han. Og jeg må innrømme at det var antagelig, for jeg ikke hadde vært det hele tiden. Og, men, på konditoriet i stedet. Ja, men jeg fikk også, hadde utrolig flak, for jeg kom jo opp i fransk muntlig. Det kan jeg tenke at det var liksom ikke akkurat, for jeg hadde. Og så kom jeg inn, der satt læreren min, og så satt en sensor da. Og en sensor liksom en gang spurte, liksom, ja, kan du oversette den liten, hvor er kvinnen? Hvor er la femme? Et klassisk spørsmål. Så sa jeg, O-et-L, la femme, sa jeg. Tiet var veldig interessant, sa han. Det var jo utrolig, fordi det var jo den gamle, virkelig fine måten å snakke på og sånn. Så det var veldig bra og sånn. Og så ble det ikke stort mer, så fikk jeg meget. Jeg tok også realartium og kom opp i fransk, men omtrent samme forløp. Ja. Men du nødvendig sagt, det er ikke med eksamen artium, du gikk da rett videre til Oslo. Oslo Handelsgym, ja. Ja, og tok da et sånn studfag, som det het. Ja. Og, var det da slik at du allerede den gang siktet deg inn mot det kommersielle? For nei. Du kunne jo gått en annen vei, din far hadde ingeniørutdanning. Jeg tenkte på offiser etter krigen, eller under krigen, så var jo liksom dette med, viktig. Og så lurte jeg på om jeg skulle bli prest. Og så lurte jeg på om jeg skulle bli restaurant eller hotell. Det var de tre som svevet litt rundt. Akkurat. Det kunne vært en interessant kombinasjon. Nei, det tror jeg kanskje hadde vært vanskelig. Med kirkekaffe og det hele. Ja, jo. Så der kunne jeg hatt en forsøk, ja. Neida, så det var liksom det som jeg vant litt med. Men så fikk jeg da så var jeg i militæret. Og da kom du til Hærens våpentekniske korps, som din far jo hadde vært offiser i. Ja, riktig, ja. Så var det noen forbindelse der? Nei, det var i grunn ikke det. Men det var jo fordi at det var mye både våpenlærer, billærer, mye man skulle liksom gjennom, så var det mer teknisk orientert. Så det synes jeg var spennende å gå på. Og det ble en utrolig fin tid.
hadde veldig mye glede av befalsskolen. Og var et vi hadde da... Og da måtte du få soldatene til ikke å gå på konditori? Ja, nei, da var det ikke mange muligheter til å gjøre mye galt. Men så jeg var også inne en stund etterpå, etter at vi hadde plikttjeneste, og så var jeg en stund etterpå. Og fikk da den erfaringen, ja, for jeg skal fortsette på befalsskolen for HVK. Og stå foran da mer eller mindre interesserte gutter og liksom forsøke å få dem til å skjønne hva dette gjaldt. Det var en god lærerutdanning egentlig. Mm. Du føler deg litt sånn usikker i starten, men det var veldig bra. Men det er jo også slik at Forsvaret har et ganske utviklet regime for hvordan undervisning skal foregå. Ja. Slik at man kanskje også lærer både av den tradisjonen de har der, og ikke minst i alderskiktet de skal ta om nå. Ja, det var riktig, men også dette at fordelen med HVK var jo at veldig mange av dem hadde tenkt å gå på NTH senere. Og det gjorde at det var mange, veldig mange flinke folk. Mm. Og så rekruttene kom inn, så det var mye, mye, mye spennende med det. La meg ta et lite utbrudd derfra. Du sier at det var mange som tok da det våpentekniske korps som skulle på NTH, men det var ikke bare der det gikk. Altså, alle som skulle bli sivilingeniør måtte ha en praksisperiode fra 3 måneder til et halvt år. Ja. Er det noe som har vært tatt at de som skal ha denne form for dels teknisk utdanning, men også lederutdanning, ikke har fått denne erfaringen med så å si å jobbe på gulvet og praktisk før de går inn i toppjobber etter hvert? Jeg tror det var en utrolig bra for de fleste av de, altså. Jeg har blitt bedt på sånn senere kull. De har gjort det veldig bra, mange av de som gikk på de senere kullene. Også mitt kull, men de har ikke fulgt så godt med på. Nei, så det, jeg tror en av de store tabbene vi har gjort i vårt land i den senere tid, det er at vi har sagt dette med verneplikt. Altså jeg skjønner at man ikke trenger det i Hæren eller i det militære, men bare det å ha hatt et halvt års samfunnstjeneste. Mange av disse gutta som kom inn, som da ikke var i denne og var interessert i utdanning og sånn, De hadde jo ikke fått noe særlig hjemmefra, og var bare de rotet og var forferdelig sløve og sånn. Men det å altså være gjennom en sånn prosess, et halvt år, innenfor helsevesenet, innenfor andre vesener, tror jeg hadde vært veldig gunstig. Så der synes jeg vi har ødelagt mye, og jeg har sett mange av de som har gått altså hele veien rett over da, i andre utdanningsformer og sånn. De har slitt fælt, mange av de altså. Mm. Så der tror jeg vi har gjort en tabbe i AS Norge, men jeg er ikke så mange som er enig med i det. Ja, det viktigste lærdommen jeg fikk fra politikken er at en beslutning aldri er truffet bare en gang. Og da er kanskje også dette en som vi kunne gjøre noe med. Ja. Men så, etter at du hadde gjennomgått denne befalsskolen, så dro du altså da til USA. Ja. Hvordan skjedde det? Hvordan fant du på det? Kjempeheldig. Altså, jeg hadde vært ganske aktiv da en periode i Gjøvik, Raufoss-området, med litt så forskjellige ting. Jeg var blant annet kritiker, anmelder, i Oppland Arbeiderblad. Okay. Det gjaldt konserter som kom fra Oslo, Rikskonsert og annet. Okay. Og sånn. Og det spilte du noe selv? Jeg begynte å spille, men min søster var veldig flink, og min mor spilte mye, og min bestemor var konsertpianistinne og var en veldig kjent egentlig i det. Så du var vant til å kritisere din søster? Ja, så jeg kjente jo stykkene godt. Men så ble det utlyst noen sånne Rotary-stipendier, at man kunne søke til Valdosta State College. Ikke av de mest berømte amerikanske læresteder, må jeg nok innrømme. Men der kom jeg da. Og da er vi fremme ved 55, ja. Riktig, ja. Du sier det, altså, at det var kanskje ikke et av de mest kjente amerikanske universitetene. Dette er altså da en by som ligger ned mot Florida, i Georgia. Yes.
Og en utdanning er jo ikke bare universitetet, det er stedet man kommer til. Ja. Og når vi snakker om 1955, sørstatene i USA, så var det jo både en spesiell stemning og vel også et spesielt sted. Ja. Så der kommer du også blek fra Gjøvik og ned til en av de statene som har et betydelig innslag av svarte og som er segregert. På den tiden. Hvordan var den erfaringen? Jeg reagerte jo veldig på det, ja. Det var ingen farvede på universitetet. Men det som var opp... Jeg legger også merke til, det er interessant det du bruker, fordi at det er jo den betegnelsen man brukte den gangen. Språket er jo her gjennomgått en utdanning fra fargete og Negroes, som man sa den gangen, og som var også den offisielle betegnelsen, men som jo har endret seg mye siden. Men i alle fall, du kommer altså da dit, og det er altså da i en hvit øy i et svart hav på mange vis. Det kan du si. Men det som ga litt optimisme, det var at jeg fikk en venn da på dette collegeet, som bodde rett over grensen til Florida. Og så ble vi bedt, både en tysk gutt som også var der, og jeg, vi ble bedt da ned til denne familien. Og der var det en helt annen tone. De hadde gode venner som var av... Det var negre, eller farvede, eller hva du da skal si. Og der, liksom, der følte du plutselig at du var mer i nærheten, i hvert fall av det som vi hadde. Og det året, vil jeg si at jeg var nok der nede og denne familien veldig mange ganger, og jeg hadde det utrolig flott, og det balanserte litt. Så var det jo en del ting man lærte eller fikk der. Det var en som gikk på skolen som hadde kommet inn av ganske dårlige kår i familien. Og han hadde fått noe stipend, men ikke mye. Og så var jeg hjemme også med han, og så hørte jeg, altså faren hadde da fått til slutt en vaskejobb på bensinstasjonen. Og det han hadde bestemt seg for, at sønnen skulle få en utdannelse, og sleit og holdt på med familien og hele, det var altså den entusiasmen for å få denne gutten frem, og bruke alle sine penger, og jobbet overtid, og for å få det til. Man får noen aha-opplevelser når man virkelig ser den iveren etter å gi sine barn da noe utover. Så det der var en annen variant av det din far hadde sagt på Raufoss også? Han kan si litt av det, kan si det. Men det var utrolig hyggelig. Ja. Men så var det også, jeg måtte fortelle en liten, det var også en annen venn som var en som vi hadde litt med å gjøre. Og så spurte om ikke jeg kunne være med hjem og sånn og spise middag. Jo da, det var det, og det var en snål familie. Men vi var jo velkomne, og vi satt oss til bord, og så kom det inn da et fat, og det satt 6 stykker rundt bordet, og så var det 5 ting som lå på. Og så ba man bordbønn, og vupp, så var alle borte. Og det var ingen til meg. Og da ble jeg liksom litt sånn, hva gjør jeg nå? Ja. Men så var det noe sånn ris ved siden av, så jeg fikk det, tok det. Det ble mager kost, men det var ikke vel gjestfritt. Ja, det var gjestfritt, og de var hyggelige, men altså, det var bare jobb! Så der kunne man fått litt sånn borgerlig vannet fra Norge om å forsynne seg. Hadde vi da vært... Family holdback. Måtte lære å være kjapp, ja. Neida, så, men det var utrolig flott år, selv om... Jeg var forelsket hjemme, før vi dro, liksom bare enig om at vi skulle vente på hverandre og sånn. Og jeg var nok litt passiv i studentlivet, men hadde en del gode venner. Og søsteren til denne vennen som var i Florida, hun var litt yngre og sånn. Hun ringer meg nå nesten et par ganger i måneden, fordi det er en annen norsk som var der nede, som var så syk. Og hun skal liksom holde meg orientert om det. Vi skal sammen da forsøke å hjelpe litt denne fyren som er syk. Da. Så jeg har fortsatt litt kontakt med den familien. Vi kommer litt tilbake til tiden da du var der. Dette er altså da midten av 50-årene. Det er Eisenhower som er president.
Det var en av de store, viktige høyesterettsbeslutningene som ble truffet i 1954, som er Brown versus Board of Education, som var altså da den høyesterettsbeslutningen, som var enstemmig, som da formelt sett brøt med den gamle rasinndelingen, da, så at man kunne etablere også offentlige skoler som var segregert. Merket dere også noe av den strømmen? Altså på den ene siden er man veldig absorbert i livet som student, og på den andre siden så er det noen store omveltninger. Dette er jo kanskje en av de viktigste høyesterettsbeslutninger i USA i andre halvdel av... Det ble ikke noen rask endring i Georgia. Nei, det må jeg nok si, og det var nok veldig motstand i avisen og sånn. Det var liksom mye sånn hvor håpløst dette var og sånn. Men vi fikk jo noen innslag av Ku Klux Klan da, i dette området, som av og til gjorde ting som vi jo følte var forferdelig. Men ellers vil jeg si at det var ikke sånn, det var ikke høyt på dagsorden Merket dere noe til den gryende civil rights-bevegelsen? Martin Luther King etablerte jo ja, sin organisasjon et par år senere. Ja, jeg gjorde ikke det. Og det kan nok være fordi vi, liksom det ble, vi var ikke veldig flinke til å følge med så veldig mye på storpolitikken på den tiden, jeg må nok si det. Hva var det du studerte? Hvilket fag? Det var mye økonomi, speech. Man har jo på et sted også at jeg ikke var noe skolelyst i Norge, så gjør vi det jo ganske bra i sånne steder. Da. Så jeg var jo på Deans list, og det var liksom veldig mye sånn premiering og sånn. Sånn sett var det mye, men altså det var mest innenfor økonomi, og vi hadde en veldig flink professor i økonomi. Som var, og han var veldig opptatt av, var tre stykker da, fra Europa i den klassen der vi møttes mest, og han var veldig opptatt av å få oss også med og liksom, fortelle litt også fra hvordan vi så på det fra et helt annet perspektiv og sånn. Så det ble ganske ålreit egentlig. Du kom jo fra en økonomi som var ganske preget av etterkrigstidens planøkonomi, var det sånn ditt også? Det er riktig. Og hadde en far som var i en statsbedrift? Det også, ja. Hva med en helt annen ting når det gjelder studentelivet? Hvordan klarte du varmen? Det var grått. Det var ikke noe problem. Det er ikke bare varmt, det er fuktig der. Det er fuktig, jo. Ja, nei, så det var... Men altså, nå er det jo slik i den alderen, så liksom, jeg vet ikke hvor mye du tenker på det, men jeg kan nesten ikke huske at det var noe problematisk. Nei. Jeg husker nok noen ganger når vi skulle sykle langt, Så var det litt tøft. Og så kjøpte vi en bil som var så gammel og skrabbete, som vi da kjørte rundt med og sånn. Så det gjorde vel at, men jeg tror ikke det var aircondition enn der. Din far hadde lært tysk i Zürich, og du lærte altså da engelsk i Georgia. Snakker du med sørstatsdialekt? Nei. Og jeg har egentlig ikke godt språkøre heller. Ok. Nei, så jeg er ikke... Du kan anmelde musikk, men ikke... Jeg klarer meg på engelsk, men min kone sier at du snakker norsk-engelsk. Ikke så dårlig som noen andre som blir kritisert i avisen av og til, men ikke... Men ikke med southern drawl. Jeg er ikke noe sånt. Du ville ikke kunne høre om hvor jeg hadde vært enn, nei. Annet enn i Norge, for å si. Ja. Så kom du altså da tilbake, og du hadde en som ventet, og samtidig gikk du da over i et formelt løp for å studere økonomi ved Norges Handelshøyskole. Og det var jo et lykketreff, for jeg hadde jo ikke gode karakterer til å komme inn. Så jeg var nummer 8 på venteliste, og så var det 8 fra ventelisten som kom inn, gitt. Ja, så det var flaks. Så du ble med å komme inn på kjørtfronten? Ja. Nei, så det var flaks. Så... Og da var du i Bergen i 5 år? Tre år. Okay, det var bare 3 år lenger, vet du. Så hvem var det som var professor den gangen? Først og fremst var det Preben Munthe, som vi hadde veldig... Og Myhrvold, de var jo de to som var... Så var det jo sånn, det jeg håper ikke er sånn på BI, i hvert fall ikke noe heller. Og det var jo det at det var jo... et par professorer som startet da med full, det var jo bare 50 på kull, ikke sant, men startet med full auditorium,
og holdt jo så elendige forelesninger, så neste gang så var det 50%. Neste gang der var det 15 stykker, og så neste gang var det 3, og da sa han at da kan hun avlyse. Og da var han veldig happy, for da hadde han oppnådd det han skulle, for da skulle han forske videre. Så det var en del sånn, men altså Myhrvold og Munthe var jo veldig bra. Og så hadde vi han og Mor, professor Mor, som jo var så glemsk at han kom inn i klasserommet med søppelbøtten som han skulle ha satt på seg hjemme. Og sånn. Men han var en fremragende historisk professor også. Virkelig, så han målbandt oss veldig. Strømme Svendsen var også ganske spennende. Så det var bra. Men jeg ble jo da valgt etter et halvt år, var det vel? Et år kanskje. Som leder av studentforeningen. Mm-hmm. Og det var jeg da i 3 semestre. Så det var første gangen du ble valgt? Jeg var også i militæret, på befalsskolen var jeg også tillitsvalgt. Det var jo utrolig spennende, fordi lederen ble alltid invitert på Bergen Handelsstands foreningsmøter. Og der var det flotte smørbrød som vi vanligvis ikke fikk på Symra, som vi gikk og spiste noe forferdelig greier. Dette var altså mens Handelshøyskolen lå på Nygårdshaugen? Ja, riktig. Ja. I det som var administrasjonsbygningen til Universitetet i Bergen. Og der hvor for øvrig Agnar Mykle legger noen av historiene i den røde bygningen. Ja, riktig, ja. Så det var der, og det var spennende. Jeg kom inn som sistemann, jeg kom ut litt bedre enn halvparten. Okay. Beste halvparten, så jeg synes jeg skrev med da, de 3 semestrene. Så synes jeg det var greit. Mm. Skal jeg ta et lite innskudd om dette med professorer som foreleser så dårlig at studentene forsvinner? Ja. De hadde en tilsvarende situasjon på Blindern for en del år siden, og til slutt så var det bare én student igjen. Og så kom det et oppslag hvor det sto forelesningen er avlyst og professoren er syk. Og så gikk det et par uker, så kom det et nytt oppslag hvor det sto forelesningen er avlyst fordi studenten er syk. Ja. Men da kom det altså ut fra NHH, og de professorene du nevnte er jo folk som spilte en stor rolle også i norsk samfunnsdebatt. Det du nevnte var jo en bauta, og Myhrvold ble jo finansminister og så videre. Mm. Men var det noen av studentene som du der etablerte kontakt med, som ble bestående kontakter? Ja. Og så har vi fått en for tillitsnettverk, kanskje? Den jeg hadde mest med. Døde så er det veldig tidlig, men Per Rusten, som var i Securus, og jo veldig flink fyr. Asbjørn Larsen, som var sjef for Saga etter hvert, har jeg god kontakt med fortsatt. Men det har ikke vært et kull som møtes. Mm. Så det er mer sporadisk jeg møter de andre. De andre kullene har jo hatt liksom hvert år, hvert femte år, store samlinger. Mm. Det har manglet initiativ, tror jeg, i vårt kull. Ja, det er andre steder å ta initiativ. Ja, jeg tror faktisk det. Altså det har ikke blitt noe. Etter Handelshøyskolen så var du først ved Norsk Impregneringsbo, så gikk du over i Asbjørn Hammerstad. Ja. Og det var kanskje på mange vis en litt aparte bedrift i Norge. Det var vel en konsulentbedrift på mange vis. Og det var altså en bedrift som levde av å gi råd til andre. Ja. Og hvordan var det ansett den gangen? Nå er det jo slik at alle er mer eller mindre konsulenter, men den gangen var det mer. Jeg tror alle så på det som en fantastisk opplæringsanstalt, for å si det sånn. Du måtte og bli kastet på dypt vann også veldig tidlig. Asbjørn Haberstad selv så ut, han kom fra oppe Eidsvoll et sted. Han så ut som en ganske trøtt bonde. Men han var utrolig flink, og utrolig flink til å motivere sine folk. Så det å komme inn i Haberstad og føle den måten hvor det ble ledet på, var fantastisk bra. Jeg som vel bare kjentrent dette var vel også at man lærte litt om mange ting. Altså, det er riktig. Et klassisk essay som heter Reven og Pinnsvin. Og pinnsvinet kan én ting, og reven kan mange ting. Og da reven kom til
Vi lot det som vi kunne alt. Men det er klart det ble litt sånn, og noen visste man var, hadde vært gjennom ting, var flink på sånne ting. Og, nei, så det var nok ja, men det som jo var, du ble kastet ut i ting, altså jeg begynte da i Oslo. Og var på noen Banan Mathisen blant annet, var det første, og sammen med Kalle Banan, som da var den som overtok etter sin far, som var, hadde blitt lam tidlig på den ene siden, satt i siderommet med en lang stokk, så når vi hadde levert inn, blant annet de hadde levert inn rapporter fra Haverstad til han da gikk, så dunket den med stokken i, og så kom jeg, og da hadde den rettet alle skrivefeil og litt sånn, og var veldig sånn. Men, du ja da, men altså det var et veldig spennende oppdrag å følge over lang tid, og jeg har fulgt det da ganske lenge faktisk, i 2-3 generasjoner. Så det var, men ellers så kom jeg til, ble sendt til Göteborg, hvor vi hadde da et stort kontor. Og mitt første oppdrag i der var Göteborgs renholdningsverk. Og det var jo ikke noe veldig spennende bedrift da, men den gikk dårlig. Og etter mye frem og tilbake, og jeg hadde intervjuet og sånn, så var det jo sjefen som var problemet. Og da, som ung konsulent, så var ikke det akkurat, hvordan skulle du legge frem det? Så jeg ble jo kalt. Da hadde du både et problem og en løsning. Ja, ja, og hadde med meg den rapporten. Så kom jeg inn, og da er det jo slik at først var kontoret var så stort omtrent som dette. Så kom jeg inn der, og så satt han der. Og han satt der, han, og så kom jeg frem, og så skulle jeg sette meg på en stolen, og den var da sånn. Så jeg var så vidt jeg kikket over. Og det viste seg etterpå, fordi han var jo så liten. Så han hadde fått en stol da, sånn som var sånn. Jo, og så skulle jeg legge frem dette, og det ble jo katastrofe, altså. Han ble jo så formanna, og det ble jo helt, og ville ikke lese rapporten, og de sa at den er jo sendt til styret også. Så det var ikke så greit. Og neste jobb var på Sahlgrenska sykehuset, og det var mer interessant. Så jeg hadde en del ting, men da hadde vi da flyttet til Göteborg. Vi hadde to barn, 1,5 og 2,5. Og kona mi var oppe, kom i 4. etasje uten heis, med dette med barnevogn og greier, og bodde der. Og jeg, ikke før hadde jeg hatt de to oppdragene, så ble jeg sendt til Finland og sendet til Norge. Og da ble hun jo helt krakilsk. Så etter hvert så flyttet vi da tilbake til Oslo. Så manglet på heis bidro til den ja. Geografiske mobiliteten. Men så var det jo sånn som jo ingen, ja, de unge nå skjønner i hele tatt, men det var jo da ikke slik at det var lørdagsfri. Slik at vi dro jo ut da på disse oppdragene på søndag kveld eller mandag morgen. Det var flyene fulle vanligvis når vi skulle da til utlandet, og så fikk vi komme hjem hver annen helg. Og det er klart at det med småbarn og sånn, så er ikke det, det skaper ikke den helt store entusiasmen i ekteskapet, altså. Gjør ikke det. Så etter at jeg hadde da kommet tilbake til Oslo og hadde jobbet, og da ble jeg sendt til alle mulige andre steder, så var det en søndag morgen, så lå det en liten lapp foran meg på frokostbordet. Og der stod det, søker kontorsjef til Indo-Norwegian Project i Kerala i India. Den skal du søke på, sa hun. Det var ikke planen. Nei, så det er veldig interessant. Altså, så vidt jeg har kunnet se, så har du delt opp livet ditt i 10-årsperioder, hvor du har vært. Og du var altså da 8 år hos Haverstad, ja. Men så tok du et avbrekk og gikk inn i det som var et offentlig prosjekt og et stort, et av de store første bistandsprosjektene, nemlig Kerala-prosjektet i India. Så det var altså da en kone som stimulerte den overgangen. Så 3,5 uker på etter så satt vi i Bombay og hadde fløyet dit og skulle fly videre ned til Kerala, så det gikk veldig fort. Så betyr det altså at dere altså bodde i Kerala i 2 år? Ja, nesten av 2 år, ja. Så det var en, der var det, har det et sånt kontor da, som vi hadde, hvor inderne satt oppe og nordmennene satt nede, og vi hadde sånn counterpart hele tiden. Og det som forbauset meg var jo at vi hadde jo ikke kontakt med dem. Og jeg oppdaget vel at vi sendte jo post til dem. Ja, men hva er dette for noe? Jo, det har blitt uvenner på noe da.
Og da husker jeg, ble liksom pek, hva i all verden vi driver med? Så var det et eller annet jeg hadde, så løp jeg opp trappen og så inn da, og så sa at her må vi sette den, her må vi snakke om dette. Og så de på meg, den der unge juplingen som kom der, tygget betel, som dere vet, som renner litt sånn. Og så var en av dem var utrolig flink, helt der borte sto den der spyttebakken, og så når han så en, så spyttet han og traff den der borte, ikke sant? Han var veldig flink, altså. Men han syntes det var ganske plagsomt, men det gikk heldigvis etter hvert veldig bra. Så vi begynte da å kommunisere igjen på en helt annen måte, og vi fikk en ny direktør som var veldig flink. Det var Martin Tveit, som du kanskje støtte på nå. Og, da ble det mye bedre egentlig å jobbe med de. Så, da ble det også Norges uhjelp ut av kolonitiden. Ja, jeg mener at da fikk vi liksom, fordi det var jo helt håpløst, ikke sant? Det var jo counterparts hele tiden, de skulle lære litt av oss, og vi skulle skjønne hva som foregikk hos de. Så det var jo spennende. Det var også viktige lærdommer der for ledelse generelt, hvis det er slik at man må sende brev, post med... Ja. Ja, men det var jo fort gjort da, ikke sant? Så med konsulenterfaring så skjønte jeg at her var det jo mye å spare bare på det. Men det som var, man nok fikk et inntrykk av, var at folk som kom fra Norge da, som fiskere, som da skulle være lærere for de, så hvordan man skal bruke da motorbåter og komme litt lenger ut og sånn. De var jo, når de kom dit, var de jo utrolig kravstore. Det ble stilt hus til disposisjon da. Og det første gjorde var liksom å telle ulltepper og telle hvor mange teser hadde de og hvor mange teser hadde de, og så var de klager på det. Det var mye sånn altså. Så jeg ble litt sånn frustrert over at vi nok er litt bortskjemte i dette landet, selv da, selv den gangen. Det var jo et prosjekt som samlet sett ble gjenstand for veldig mye kritikk mens det pågikk, og så senere. Svære din som har skrevet om dette av historikere. Men det tror jeg var mye gærent altså, for å være litt stygg på det. Jeg tror at de... Det er helt riktig, som du må si, at sånn når det virkelig blir da en oppblomstring på et sånt sted. Dette var en liten linje, ikke sant? Det var jo ikke et veldig stort område. Så, men det ble etter hvert etablert en svær King Prawns-prosjekt, hvor man fikk store inntekter fra dette fisket. Og noen ble jo da veldig rike, og noen ble mindre fattige. Men de ble jo ikke rike. Og det vet man jo sånn, det er, og det tar litt tid før man får det der til å bli bedre. Jeg synes egentlig at sammenlignet med andre prosjekter som jeg har fulgt, så var det ikke så dårlig som det er blitt skrevet. Det er min problem, men jeg er litt part i saken, jeg skal innrømme det. Men det skjedde mye bra, altså. Og jeg var altså i India 50 år etter. Vi hadde da hatt bryllupsdag. Og sa kona mi at nå drar vi tilbake, og da var vi først litt oppe i Delhi-området, men så dro vi ned da. For det første, heldigvis så kjente vi oss ikke igjen, og det var jo et godt tegn at det hadde jo vært utvikling. Det hadde jo vært kjedelig ellers. Men så hadde jeg bedt om, siden jeg er også i Marine Harvest og i fiskeoppdrett, så hadde jeg sagt det var interessant å få snakke med fiskeriministeren i Kerala. Og det hadde ambassaden ordnet. Så jeg kom til han, og vi snakket oppdrett og sånn og sånn. Så sa jeg at jeg har jo vært her før, og var i dette. Og da lystet hun og sa at det, og fortalte masse om det prosjektet, og at det var en båt som fortsatt var virksom. Og liksom, så jeg tror det har satt spor altså. Det synes jeg var veldig gledelig. Så er altså da dette 10-året med Halberstad over, og så går du over i Nora, Sandhoff. Hvordan, hvilke kvalifikasjoner hadde du for det av denne skjermen? Jeg hadde jo i den norske imponeringskompanien så hadde jeg vært på markedsføringssiden. Jeg hadde da vært også i en del mer konsumpregede virksomheter i Haverstad. Og jeg hadde nok litt flagg, jeg søkte to jobber. For jeg tenkte at nå liksom, har jeg vært så lenge i Haverstad, så nå var det fornuftig, og det ene var Triffipot. Og det andre var da Nora Sønderås. Og jeg ble kalt inn og var nok i en finale begge steder, men grunnen til at det ble Nora Sønderås var at
En god venn av meg var også god venn med sønnen til, til en av direktørene på, eller direktøren på Skaus. Og han hadde antagelig lagt inn et godt ord, jeg vet ikke om han hadde, men i hvert fall de hadde kjent hverandre og hadde sagt at, at jeg var søker. Og så fikk jeg da den jobben, og det var en jobb som var blitt ledig fordi den forrige hadde plutselig falt død om på en sånn konferanse som han hadde hatt i Belgia. Så, så det ble plutselig den åpningen at jeg skulle ha en ny. Og så ble gamle Offenberg, som da var den styrelederen, han var da cirka et par og 70. Han hadde jo vært statsråd etter krigen i samlingsregjeringen. Og jeg var 37, og han var 72. Og vi fikk et utrolig flott samarbeid. Vi hadde det så morsomt og så hyggelig. Det var jo tre bryggerier. Det var Ringnes, Frydenlund og Skaus. Han var da på Skaus. Og de, de hadde litt, hadde vi samarbeid, men de ertet hverandre også og sånn. Og Offenberg, da, han ertet disse to yngre da, direktørene på disse andre og sånn. Og, ja, vi hadde det veldig gøy. Og han lærte meg en masse om sånne formelle ting. Ja, den gang vi skulle skrive under begge to, altså de hadde skrevet under først på den ene siden, og så skulle han skrive og sa nei, vi skriver under på den andre siden. Ja. Så det var, vi lærte en del av det. Og det var en utrolig spennende virksomhet. Ganske bred og variert, og samtidig en periode hvor dere begynte med innovasjoner også. Ja, ganske mye egentlig. Det var, jeg må nesten fortelle sin, fordi vi, Nora Sønnaas hadde akkurat kjøpt noe som heter Opplandske konservesfabrikk på Brumunddal. Og så skulle jeg opp, og liksom, den skulle da avvikles og sånn, og innlemmes hos oss i Nora Sønnaas. Men så snakket jeg med disponenten da, som sa det at jo, må komme opp og sånn, vi skal ha styremøte, kan ikke du være med på styremøte da, så blir jeg kjent med deg, og du sånn, men da skal jo de gå av da etterhvert. Men da sa han, men du må huske, og de er veldig alderstegne, disse styremedlemmene, sa han. De var sikkert mye yngre enn meg nå. Men jo, jeg kom inn og så jo det at de var det. Og så sa han at det er en av de som ikke har sagt noen ting de siste tre årene. Så han er, sitter jo bare der, så han er trøyve. Jo da, så vi satt der og sånn, og sakene, og det var lite aktivitet. Men så kom til siste sak, det var sekretær for disponenten. Og da pep det plutselig gamlingen, gitt. Og da, det gjør du ikke noe med pene også, da, sånn. Og det hadde ikke gått i dag. Nei. Jo da, så jeg skjønte at her var det mye å gjøre. Men den disponenten ble fabrikksjef og sånn, og vi hadde veldig mange nye produktideer. Og kjøpte en del virksomheter, Stranda-virksomheten, altså Ringstad på Stranda, vi kjøpte noe utenfor Hamar og sånt, og vi var veldig aktive på oppgiftssiden, men hadde også mange nye produkter. Ikke alle vellykket, må jeg nok ærlig innrømme. Det var jo ett som etter hvert har blitt like mye en del av den norske folkeskjeden, som Særbåten, tror jeg. Og da tenker jeg på Grandiosa. Ja. Og du har jo fått forskjellige utmerkelser, og en av de utmerkelsene du har fått, det er jo også som da, den som først var i Nora Sandra, og så siden i Nora Industrier, og som har utviklet dette produktet, som har blitt en del av norsk hverdag, som få andre ting. Ja. Det var også en sånn litt, vi hadde flere sånne produktideer og sånn i skuffen. Pizza var jo den gang med bare fra, altså du hadde fått pizza, Peppers Pizza. Det hadde kommet, men det var ikke noe frossen, ikke noe som var etablert i dagligvarehandelen. Og jeg hadde det liggende som et av de tingene vi skulle etter hvert gå på. Og så hørte jeg at Ideal flatbrød på Hamar hadde begynt å tenke på å importere bønder og selge da til sånne som oss. Og det, jeg liker aldri sånne mellomledd hvor bare blir pengene forsvinner. Og vi hadde også hørt om denne kanadiske virksomheten som var så gode på å lave bønder. Så jeg fikk tak i og ringte til denne fyren da, og sa, har du gjort avtale med Ideal? Nei, vi holder på å forhandle, sa han. Jeg ikke tar noen beslutninger da før i morgen eftermiddag, sa jeg, for da kom jeg morgen. Og kastet oss på flyet, og fikk fly med en gang, og det var jeg, han hadde med salgsdirektøren min, og så dro vi. Og møtte denne fyren, og sånn, og jo, og fikk en god
kjemi og sånn, og så var vi ute og spiste, og så sa vi at vi må liksom komme til noen avtale, sa jeg. Jo, og så begynte vi liksom å skisse det da. Og så kom det spørsmålet som jeg ikke hadde ønsket å få, men jeg hadde tenkt litt på, for jeg måtte tenke at han, hvis han spør om hvor mye, så må det ikke være for mye sånn at vi bommer på det, og så må det ikke være så lite han synes det. Men så kom det spørsmålet, ja, hva er det dere trenger? Og så tenkte jeg, jeg har sagt, 60 000 bunner, tenkte, sa jeg. Og per uke, sa han. Nei, det var per år. Ja, vi skulle starte opp. Ja. Og han ble litt sånn mutt da, men så sa han at men vi venter jo, det skal være en veldig vekst da. Jo. Og så fikk vi det til å starte. Og da dro jeg hjem, og så tenkte jeg, da hadde vi anlegg i Tønsberg, og anlegg utenfor Hamar, og så hadde vi på Brumunddalen, og så hadde vi på Stranda. Og da fant vi ut at på Brumunddalen, hvor vi hadde plass, så kunne vi at, men det tar så grådig lang tid, var jævlig, er grådig og impulsiv, men det tar veldig lang tid å bestemme seg. Og fant ut at Stranda var, så jeg ringte opp til han, fabrikkdirektøren da, på Stranda, fabrikksjefen. Og du Ivar Moss, heter han, du Ivar, vi har tenkt å starte å produsere pizza, og jeg tenkte at det kanskje var best og lettest opp hos dere og sette opp en fullstendig linje for det. Og sånn, du har jo plass der oppe, og sånn, og ja, gikk litt gjennom dette. Ja, jo, ja, nei, det er helt greit, og sånn, det, ja, nei, men det er ordentlig. Og så sa jeg, ja, men da snakker vi om det, kommer opp tirsdag neste uke, og så går vi gjennom dette om hvordan vi skal gå videre. Ja, det er flott. Og så sier han foreldrene meg etterpå at da snudde han seg til kona, og sa han, hva faen er pizza for noe? Og det er jo grunnen til at jeg liker sunnmøringer, de sier yes, ikke sant? Og så sier at vi får det nok til. Og det gjorde jeg altså. Så jeg kunne jo vært frist og spurt det da, hvor mange pizza grandiosa tror du de solgte da etter at de hadde holdt på i 5 år, og da har det vært omtrent på det nivået siden. 40 millioner i året. Spiser du den selv? Er ikke dårlig. Hva? Spiser du den selv? Oh, ja, ja. Oh, ja. Og ungene måtte spise den. Ja. Ja. Det er klart. Ja, nei da. Så det var veldig, og det er klart det er liksom lærerikt da, å være helt fra scratch på et produkt, og liksom få og hvordan man fikk den linjen, er altså den mest rasjonelle linjen som jeg noen gang har gjort på mange pizzafabrikker, som det er på Sanda. En entusiasme som er utrolig bra. I Nora Sønderås var det også 10 år, og så etter det ble du konsernsjef i Nora Industrier. Der var du jo også etter 10 år. Mm. Det var jo vel både å rykke opp og samtidig kanskje en annen type beslutninger, eller var det mye av det samme som... Det er litt annerledes ble det, men vi hadde jo et utrolig flott lite team. Vi hadde jo aldri mer enn, på det meste hadde vi 10, altså i konsernledelse, inklusiv sentralbord og sekretær. Og det gjorde at vi hadde et veldig tett forhold til virksomhetene. Med direktøren på Ringnes var da i konsernledelse, og direktøren på matsiden var. Så, sånn sett så var det veldig flott, et kjempeflott team, og, men det var jo veldig produktorientert hele tiden. Og da fikk jeg, og må kanskje si det, og da fikk jeg min, altså jeg har veldig vært opptatt av å være rimelig etisk gjennom mitt liv, jeg har prøvd det. Men vi fikk til en sånn reverse takeover hvor vi ble lurt av Hydro, så vi mistet matsiden vår. Og så fikk vi karret tilbake aksjene ved å gjøre noen operasjoner, sånn at vi ikke ble et datterselskap av Borregaard som ville vært døden, så etter mitt syn. Og det var fordi? Og det var fordi... Vi hadde diskusjoner med Borregaard om, for de hadde Stabburet og Lilleborg på den tiden, og å få slått sammen disse virksomhetene med eierskap fra de forskjellige. Og det ville de ikke, men så hadde vi kjøpt noen aksjer, da, altså vi hadde liksom kommet sammen med Orkla, Thon og Bergesen og Nora. Og Hydro var største aksjonær i Nora. Og styre, var med i styret og sånn, og var helt enig i denne strategien hele tiden. Og så hadde vi fått til dette da. Vi har lavet et eget selskap.
Og så satt jeg da i styret i Borregaard, og så var det Halvorsen, Ragnar Halvorsen, har blitt styreleder, utpekt av Hydro. Og så kom han bare om morgenen, så sa han bare før vi startet, må du bare si det at Borregaard har nå fått alle Hydros aksjer i Nora. Og de hadde fått da disse plastgreiene nede i, jeg husker ikke hva de heter, nede i Porsgrunn. Og derved så var jo hele spillet snudd, ikke sant? Og for å komme oss ut av det favntaket som vi da kom i, så sa vi at dere kan ta det av matsiden. Og så får vi aksjene, og så plasserer vi de ut. Så på den måten så ble vi fri da den, å gå inn i Borregaard. Men da var vi jo på jakt etter nye ting, for vi kunne mye mat. Og derved så fusjonerte vi raskt med Idun. Og Idun, det med gjær og tomatketsjup og mye sånn, de hadde snakket med Bjølsen Valsemølle. For de mente at brød og gjær og mel var jo bra. Men de ville ikke. De ville ikke. Og så sa jeg at jo, vi kan jo forsøke nå, vi har jo litt muskler og kan jo gå inn litt på eiersiden og sånn. Og så kjøpte vi litt, men så kjøpte vi jo litt da, for at det ikke skulle være for tydelig med Ringnes kjøpte litt, og Idun kjøpte litt, og Nora kjøpte litt, og Stranda, altså Ringstad kjøpte litt og sånn. Og jeg satt stadig sammen med Hans Halvorsen, som var administrerende direktør, i utvalg og sånn, og sa, hvordan går det hos dere og sånn, og jo, da vi snakket hyggelig sammen og sånn. Jeg hadde nesten ikke noe dårlig samvittighet for at de ikke sa noe. Men så kom plutselig min sekretær inn og sa at det kom et bud med en gave eller en pakke. Og det er tydeligvis en bok, sa han jo da. Så åpnet jeg, og det var en bok. Det var Bjølsens 125-årige historie. Vet dere hva den het? Med rent mel i posen. Da ringte jeg. Og det ble en litt kjedelig samtale, men så ble vi gode venner etter hvert, da. Det høres ut som en sånn variant av Magnus Carlsen, som lumsket seg over hele brettet. Det var litt på grensen, jeg må innrømme det. Men da skjønte jeg at det var, man må passe på å ikke gå så langt en annen gang. Det var to stridigheter, så vidt jeg skjønner, som du var sterkt involvert i, mens du var konsernsjef i Nora. Det ene var norsk eierskap, og så ble det etter hvert også noen bataljer med Orkla. Ja. Den var stadig, fordi Orkla hadde jo stabburet. Ja. Og i den tiden mens vi enda hadde matstilen og sånn, så er det klart at vi var jo mye kjappere på oppkjøp og sånn, for vi hadde korte linjer. Orkla hadde en gang veldig stor stab, og alt skulle gjennom liksom alle disse. Det er klart, de var mye mer solide, veldig mer reflekterte når de gjorde noe. Men da hadde vi gjort alt kjøpte, så vi kom av litt på kant av hverandre på en del ting da. Men så hadde vi fått inn svenske aksjonærer i Nora. Og de begynte liksom å se om vi kanskje skulle finne noe andre å gå sammen med. Og så hadde vi sett at Volvo jo hadde en stor matvarevirksomhet. Og vi begynte å se litt på det og begynte å diskutere med Volvo, altså det matselskapet, med Søren Gyll som da var toppsjef. Og vi trodde egentlig at vi kunne klare å balansere det ganske godt med det vi hadde, men når vi så på tallene og sånn, så vi at dette ble jo liksom 30-70 hvis vi skulle fusjonere. Og det hadde vi ikke lyst til. Så vi trakk oss ut av det. Så var det Nils Jørgen Astrup som var blitt aksjonær både i Orkla og i Nora. Store aksjeposter, og han hadde ikke cashflow for å holde de aksjepostene. Det visste og så jo alle, så det kunne ikke gå. Og så ringte han en eftermiddag og så sa at er dere interessert i å kjøpe mine aksjer i Orkla? Og det måtte jeg tenke litt på og sånn, ringte til styr og sånn, men vi hadde hele tiden hatt som det at før eller siden så må Orklas og Noras matvaresektor og dagligvaresektor gå sammen for å være sikre. Vi trodde jo da fortsatt det skulle bli noe EU. Og det ville vi ikke klare med så små enheter som vi var og med de innkjøpsmuligheter og sånt som måtte ses på. Så derved så fikk SAS styret at jo, vi tar kontakt med Orkla for å få til det, men kjøper vi de aksjene.
Og da ble jo min, ikke gode venn, men min venn da, Jens Høyrald, ble jo rasende. De hadde jo tenkt å gjøre det. Du ble bedre venner, så du sa din venn, ikke gode venn, men bedre eller dårligere venner etterpå. Han ble rasende, men vi fant frem til at vi skulle sette oss rolig og fredelig ned og diskutere dette, og det gjorde vi. Og kom vel etter hvert nærmere en god løsning på å fusjonere disse to selskapene. Og verdiene var ganske klare, for de var i børsnotert begge to. Og sånn, så det var ikke så vanskelig. Og han var veldig velvillig i forhandlingsfasene. Jeg skulle ikke lide noen nød, jeg. Hvis bare han ble konsernsjef, og det var jo helt greit, fordi han var jo yngre enn meg, og jeg begynte jo å bli gammel, selv om jeg ikke var så gammel den gangen. Så det ble egentlig vi så at det var gode muligheter å få til noe, men mitt mantra var jo det at etter hvert må vi da rendyrke mer, fordi Orkla hadde jo alt fra underbukser og sokker til trelast og til mat og til vaskemidler og andre slags tekstiler, og ja, det var jo veldig bredt, og pluss aviser. Så det lå liksom i avtalen at man skulle da se på hva skulle være core business for det nye konsernet. Det gikk ikke, ja, så ble fusjonen gjennomført og alt sånn. Og jeg skulle være styreleder, ikke noe arbeidende, og det var jeg helt enig i også. Jeg er ikke noe for arbeidende styreledere. Men vi var, altså det var et utrolig dårlig team, Jens og jeg. Det var, han ville ikke ha noe styre. Og jeg husker vi skulle ha en strategidiskusjon med hele styret, og det var jo et proft styre altså, men de var litt under, jeg tror han hadde aksjonærer, altså Orkla hadde aksjonærer i alle de selskapene, ikke sant, egentlig. Men så sa vi at vi skulle ha da en strategikonferanse med styret, og sånn, og var satt opp da, sånn og sånn, og de er jo veldig proffe, og lave ting bra og sånn. Men jeg sa at men vi må jo først ta oss en diskusjon om liksom, hva skal vi drive med, hva skal være core business? Og sa Jens, det har ikke styret noe redde på, sånn, så det skal vi ikke ha opp på det møtet. Og da begynte det å bli litt vanskelig å skjære seg litt. Og etter hvert så ble det da en skilsmisse. Mm-hmm. Vi betraktet som er det egentlig. Det ble ikke noe morsomt, men jeg gikk av som styreleder. Jeg satt i styret litt, men det er dere på talefot? Ja da, og han er jo... Han, Vi var plutselig på et tilsvarende arrangement i Bærum kulturhus. Og så gikk jeg opp trappen og så at Jens gikk foran med noen andre. Jeg bare gikk da og holdt min fart, og plutselig så oppdaget meg. Da, så han, og så roper han høyt, og der var det 50-100 mennesker i trappen. Ja, ja, nå kommer Rona hen, så nå må du oppfølge pent her. Så Så vi snakker litt sammen og sånn, men det blir jo aldri hjertelig. Mm. Det gjør det jo ikke, mener vi har... Kan jeg bruke et stillhet med et generelt spørsmål? Det er det vi underviser her på BE, og BE har vi ikke kommet til her nå i ditt livsliv, så forutsetter vi jo at bedriftsledere er det vi kaller rasjonelle aktører, som tar beslutninger som ikke blir befekt med følelser av noen slag. Mm. Og det du her beskriver, det er jo da konflikter, og det kan det jo også være blant rasjonelle aktører, og strategiske avgjørelser og det hele. Mm. Men samtidig stiller jo også da følelser. Og du har snakket noe om kjemi, og om også hva det spiller for rolle, at man har et gode relasjoner. Du brukte begrepet skilsmisse, og det er jo ofte følelseskonflikter. Så hvilken rolle spiller mer generelt både følelser og personer, og konfliktene mellom personer for den utviklingen som man ser ved mange korsveier i næringen? Mm. Jeg tror nok egentlig at han, Jens og hans stab, følte at jeg var en lettvekter. Jeg hadde... Såpass? Ja, jeg tror det at jeg synes at vi var alt for lite grundige i Norda. Men så måtte jo IFR innrømme at vi hadde vokst mye raskere enn de da, og hadde jo fått, og lønnsomheten var jo mye bedre. Så sånn sett så kunne man ikke liksom kritisere det, men det var nok det som lå i det. Men det er det også et eksempel på
en type strategi da, som jo går ut på å stemple motstandere for at man skal tolke den informasjonen man kommer innenfor en bestemt ramme. Jeg vet ikke om det var så mye, men jeg tror nok at de hadde jo en svær stab, ikke sant? Så det var liksom et helt annet type selskap enn Nora. Jeg var opptatt av å holde staben liten og få liksom sånn at det var gode linjer ut til folkene. Veldig kort fra gulvet til disse divisjonslederne og til meg. Så vi hadde en helt forskjellig måte å drive på, men han var jo veldig flink med tillitsmannsapparatet. Det skal man gi han. Kjempeflink, Jens, med tillitsmannsapparatet. Så vi hadde våre, vi var forskjellige mennesketyper, simpelthen. Og det spiller da en rolle også for min avgjørelse, ja. Som tas og kan tas? Gjorde opplagt det, og han grunnet nok veldig mye på ting, ikke sant? Hvordan skulle man gjøre det, og kanskje... Jeg tror de la nok en del ting inn som ikke var helt riktig, altså, hvordan vi var, men... Men blir det også formen for rivalisering her, altså ikke bare når det gjelder styringsfilosofi og forretningsmodeller, men også i personlig stil? Det var nok det. Altså jeg vil si at jeg skal ta absolutt min gode del av skylden, altså, fordi vi var for forskjellige til å få det til. Og det bare ble sånn, egentlig. Ja. Så da denne perioden, da ble det altså denne skilsmissen, virkelig den ble, det kan man kanskje diskutere også etter skilsmissen. Ja. Og så fortsatte du i mange styreverv, jeg skal komme litt tilbake til det, men så ble du rektor og daglig leder her ved BI. Mm. Det var jo en ganske forskjellig virksomhet, hvor det å drive med akademikere er ingen spøk, som de fleste her kan bevitne. Så hvordan var det nå i gangen? Fordi du må jo ha vært en fremmed fugl, og du kom i en merkverdig verden, og folk til dem. Jeg hadde vært i styret på BI, okay. Så jeg hadde litt følging med det, men det er klart jeg hadde du hatt mer føling, ville du ha tatt jobben? Ja, jeg tror det. Ja. Jeg tror det. Jeg så det som en utfordring, men jeg så jo samtidig at det er klart, jeg som har vært vant til da, at raske avgjørelser, kan liksom, jo, vi kan nå bruke en dag på liksom å se om er dette noe vi skal gjøre eller ikke gjøre. Og så da møte folk som har sittet og forsket på det samme i 25 år, ikke sant? Det er klart, det er jo en helt annen måte. Det er ikke et beslutningssystem, det ser du bare. Ja, nei, sånn er det. Så jeg visste det. Men jeg må nesten fortelle først noe av dere husker det første møte jeg kom og skulle ha stiftelsesforsamling. Og kom inn, og der satt hele balletten, og det var Veierø som var leder av stiftelsesforsamlingen, og Sten Annekstad, ja, han fra KS. Ja, Tom. Og så var det Stein Annekstad som var styreleder, og Ernst & Young var revisor. Jo, vi kom inn, og der satt hele balletten og sånn, og så i det Veierø sier at ja, liksom, kan vi sette møte, så... Det er en som rekker opp hånden, og så sier jeg at jeg vil ikke at møtet skal settes før styreformannen har gått av, revisor og sparket. Okay. Og da ble det naturligvis litt sånn uro i salen. Det høres ut som en spansk åpning. Ja. så dette ble jo sånn, og Beirø så litt, var litt i tvil om han skulle gripe det an, men han sa at ja, da må vi ha en debatt på det, ikke sant? Og så ble det en debatt da, om det. Og det ble begrunnet da med at vi var jo nesten konkurs, slik at det var gjort så mye dårlig og sånn, så det burde styrelederen ha skjønt, og så måtte han ta sin hatt og gå, og det var kravet, og revisor burde ha sett dette, og meldt om det. Og så gikk det en lang diskusjon, ikke sant? Det var jo da alle de andre og gikk for å sette møte, ikke sant? Men Ole Jems Onstad, som dette jo var, han da jeg sa, stemte bare imot, ikke sant? Så sa han til meg etterpå, du behøver ikke ha noen lange debatter om det, fordi jeg vil bare markere at jeg var... Så det mente jeg, og jeg kunne bare protokolleres ferdig med det. Men det ble en lang debatt, men så satt man da i møte, og tenkte jeg, hva er det slags galehus jeg har kommet til? Da var jeg i tvil om det var riktig. Men så gikk jo etter hvert bedre, fordi vi så jo at det måtte gjøres noe grep.
delvis fordi systemene, etter min oppfatning, da, det mulig at dere litt uenige i det, men systemene var ikke helt, funket ikke helt godt. Og økonomien var jo at hvis vi klarte budsjettene det året som vi da begynte på, så ville hele egenkapitalen vært tapt ved årets slutt. Og det, selv om noen sier jo at det er jo cashflowen som er viktig, så er det vanskelig å komme til bankene hvis du har negativ egenkapital. Så jeg sa at vi må nå sørge for at vi beholder den egenkapitalen vi har, at vi får drakt dette på lønnsomhet. Det var en tøff periode. Det var ting som måtte skje, og det var noen som da ikke kunne fortsette videre. Men jeg fikk altså et utrolig godt team rundt meg, da, synes jeg, fordi jeg har jo da svak overfor, jeg kunne ikke nok om den faglige biten. Og der var Rune Sørensen som borerektor, da synes jeg er veldig bra. Og så hadde vi Jens Petter Tøndel da, som drev det som skapte business, som man kunne få mer ut av. Og så hadde Rolf Høyer som en artig rådgiver, hadde sine synspunkter og mye bra. Og så hadde vi Berntsen som økonomi, etterpå kom Michael Tetzschner på den siden. Og så hadde vi Olav Digernes, men vi hadde et team rundt meg som var utrolig bra. Vi jobbet godt sammen. I akademiske institusjoner i hvert fall, så er det jo slik at selv om de er private, så kaster vi jo lange og ofte kjærlige blikk mot departementet hvis det er gjenvordigheter vi har i økonomien. Så ja. Det var vel også noen besøk i departementet hvor man forsøkte seg å få litt herfra. Det er riktig. Men altså det som også var at man hadde jo man hadde ikke noe god kontakt med myndighetene. Den var ikke Marit Nybakk som var leder av komiteen. Hun var jo rasende på oss, noe som var skrevet i avisen fra studentene, som hun raste over. De skulle komme her på mandag, en mandag morgen, med hele komiteen. Og så ringte hun meg søndag kveld og sa at hun ville ikke sette sine ben på BI, fordi hun hadde skrevet en artikkel som hun hadde ikke, hvor noen hadde fått lov til å kommentere det underveis av den artikkelen, sånn at det ble, og sa at det går ikke an, og hun var ordentlig sinnet. Og jeg holdt på nesten hele søndag kveld og snakket med henne frem og tilbake sånn, for å få det til å gå likevel. Men der tror jeg kanskje at Peter hadde vært litt, for han hadde forsøkt å få et godt forhold til Marit Nybakk. Og hadde invitert henne på middag på andre etasje. Det er etter min oppfatning ikke lurt. Fordi det blir liksom, ja, det blir noe helt annet enn det man tenkte. Og sånn. Så det var også, synes vi også at det var vanskelig med departementet å få ordentlig. Det var en som vi kjente der som satt der da i departementet. Så, men det, gradvis så ble dette bedre. Jeg synes vi fikk god kontakt også med de faglige. Det ble jo litt murring når jeg sa at hvordan er det med medarbeidersamtaler her? Og da så de litt på meg med litt åpne øyne og lurte på hva var det jeg hadde tenkt å finne på nå? Og så kjørte vi gjennom det. Men du hadde ikke medarbeidersamtale, for eksempel med Jens Vonstad i stiftelsestiden? Ja, nei, ikke av stiftelsestiden. Men vi hadde, men Jens og jeg, altså vi hadde god relasjon vi, altså. Etter hvert, han bare forklarte meg liksom hvorfor han hadde sagt som han hadde sagt. Jeg skjønte jo det, i og for seg, at det var jo riktig at man måtte gjøre noe. Men det var ikke akkurat å begynne på den måten, mente jeg da. Hva var de viktigste tingene som skjedde mens du satt her som leder? Var det flyttesaker som sa du var oppe? Det har jo vært en gjengang i det ja. Man hadde det her. Ja, ikke så mye på den. Nei. Ikke så mye på den. Det viktigste var å sørge for at vi fikk disse godkjenningene i orden. Mm. På forskjellig måte. Jeg vet ikke, nå er det jo en historie her som du sikkert har en helt annen innfallsvinkel enn jeg har. Men jeg har lyst til å dra den likevel, bare for også at du også skal få komme litt. Hvordan egentlig er det? Ja. Fordi vi hadde jo drevet da med master management, startet opp det og hadde kjørt det i noen år. Og da hadde det vært en veldig suksess egentlig, men vi hadde ikke gått frem, vi hadde ikke fått den godkjent. Og da kom vi til et sted, hadde vi godkjent en del andre ting, og sa at nå bør vi vel også, det var ikke jeg som sa det, men vi var enige om at da burde vi søke om å få godkjent det. Og da sendte vi det inn da,
veldig god dokumentasjon på hva vi hadde gjort, og hvordan det var, og hvordan hele systemet var. Og sånn, og hørte jo ikke noe. Og når det var gått et år, så ringte vi opp til departementet og sa at ja, gratulerer med dagen. Ja, det er jo et år siden vi sendte inn den søknaden. Det kommer om to uker, sånn. Ja, det var jo, vi gledte oss jo veldig til det. Og så kommer det da en kongelig rett som sier at BI må slutte med Master Management, men NTH og NOH kan starte. Da gikk humøret ganske langt i kjelleren. Og så dette må vi gjøre noe med. Og så begynte jeg å ringe etter Jon Lilletun, som da var blitt leder av komiteen. Fantastisk fyr egentlig, som jeg kjente oss litt der fra Stortinget etterpå. Men veldig bra, og jeg ringte, og det var ikke mulig å få tak i ham. Og ringte fredag utover eftermiddagen, og så fikk jeg tak i ham da han akkurat gått av flyet i Kristiansand og skulle kjøre hjem. Ja, jeg tror det var det. Men så sa han at jeg kan ikke snakke nå, for jeg fyller 50 år i morgen. Og jeg skal ha masse mennesker og sånn, nå må jeg bare kjøre, jeg kan ikke konsentrere meg om noe annet. Prøv å ringe meg på søndag kveld. Jo, jeg ringte søndag kveld, fikk tak i ham da. Og sa han at ja, jo, dette hørtes ille ut, men jeg har ikke tid den uka som kommer, så vi må, ja, hva skal du da, ikke sant? Jo, han skulle sånn, ja, hva skal du i morgen? Jeg kan komme 6, 5, 4 om natten, når som helst. Ja, nei, han, men jeg skal til Jevnaker, for det var å holde foredrag. Så jeg sa, ja, hvordan kommer du dit? Ja, da hadde han prøvd å få stortingsbil, men så måtte han ta en drosje. Ja, jeg kommer og henter deg, sa jeg. Jo da, så jeg stilte opp utenfor Grønnegata tidlig om morgenen og sånn, og han kom ut, og så tok vi og snakket om det hele veien opp. Og sa han, det går ikke an, sa han, jeg skal ringe til Gudmund. Det går ikke an. Neida, og sånn, og vi hadde litt kontakt med han, og sa, jo, han har tatt opp og sånn, og ja, og han var ganske bøs, altså. Og så gikk det 2 uker, eller 3 uker, og så kom det en ny kongelig løs, at BE kunne. Det var bra. Okay. Jeg tror ikke jeg mange ganger har fått en kongelig res 2 ganger han med motsatt fortegn. Nei, det skal ikke ha den andre siden av den historien. Ja, jeg er helt enig. Det blir en lykkelig løsning. Ja. Så, men ikke sant, fra vår side så var det kjempeviktig å få det i hand. Så det var en av de tingene som vi virkelig var glad for, vi fikk til. Og det hjalp alle Lilletun på sin side. Yes. Ja. Så det var altså da BI-perioden, men så har du har hatt en drøss av styreverv, og det er jo ikke måte på. Altså, det er mulig at Orkla Industrier var en slags gigantisk vannhandel, at det hadde så mange ulike ting, men du har jo selv også vært en som har fusket i mange styrer, altså nesten over hele linjen i norsk næringsliv, fra skipsfart til oppdrett til telekommunikasjon. Det er nesten ikke det feltet du har vært inne på. Så hvordan kunne du, så å si, både rekke over og hva er den kompetansen man trenger i den type verv? Er kompetansen så generell at man egentlig kan, så å si, gå inn i hva som helst, eller krever det også denne erfaringen? Nei, det krever nok at det er noe som man har noen erfaring fra for tidligere, som er noe litt gjennomgående. Jeg mener, til og med i Aske, hvor vi møttes, så er det klart at det har jo også en forretningsmessig bit som er viktig, men det er klart den kulturelle biten kunne jo jeg null om da jeg kom inn i Aske-styret. Jeg skulle spørre om det, for det var jo noe som lå i utkanten av det sentrale feltet der du hadde arbeidet, og ja, da var en kulturbedrift, og også med ikke bare et forretningsmandat, men et kulturelt mandat, og et familieselskap også i tillegg. Riktig. Det å holde familien sammen var en viktig del av bedriftens strategi. Ja, du jobbet sammen med William da i Aschehoug, en kort periode riktig nok bare, men så har vi kjent hverandre fra før. Ja, nei, altså det var et styre som, hvor jeg stadig måtte ta meg i og som si at her har vi jo løsningen, fordi det viste at det var jo i konflikt med den kulturmålsettingen. Så sånn sett så måtte jo jeg også tilpasse meg en god del i det styret.
Men jeg følte nok at vi allikevel fikk en god dialog med styremedlemmene, og at også dette med hvordan familien holder sammen og så videre, det, der tror jeg nok jeg kunne bidra også en del, fordi jeg hadde en del erfaring fra andre familiebedrifter som hadde slitt med det samme. Mm. Og ikke minst også holde orden på økonomien i et felt som er ganske kronglet. Det er det, og sånn, det synes jeg da gikk i og for seg bra. Men hvis man skal ta det jeg er mest fornøyd med da, ja, styreverv, jeg var med, og det liker jo ikke du da kanskje, men jeg var først så ville vi jo da bryte TV-monopolet, og vi hadde jo fått inn Jan Stenbeck fra Kinnevik i styret i Nora, og han var en utrolig visionær fyr, han sa det at fremtiden er digital, sa han allerede den gangen. Og så sa han også at monopol er det verste han vet, og særlig når det er statlig monopol. Og derved så var det da startet vi opp TV3, og Nora skulle være med da med en liten post, bare for liksom å være et litt alibi da, for at også noen norske var med i dette. Og det var jo så som så, men i hvert fall så var det jo spennende å se en oppstartsbedrift, som jeg kjente NRK ganske godt, og alle de folk som skulle være et intervju, man skulle ha kontakt med og sånn. Og der var det en fyr som satt og snurret på gramofonen når han skulle sende, og så fikk han inn intervjueren, og så intervjuet han og stoppet den og ja, og sånn, holdt på han. Ganske fascinerende å se, og de fikk det til å gå rundt, ikke sant? Men det andre som han sa at jeg skulle være med på, det var å starte NetCom for å bryte telemonopolet. Og det var jo en selsom affære, fordi det strittet jo mot alt jeg hadde lært tidligere, at vi skulle selge telefonene for 1 krone for å få inn kunden. Og det viste seg på bunnlinjen, røre og røre og røre og røre ble det jo. Men hvor han sa at Leif, det spiller ingen rolle, og det blir, nå skal vi bare få inn kundene, og det blir ikke telefoni engang som er viktig, det blir innholdet som blir viktig etter hvert i dette. Og det sa han alt den gangen, og han var utrolig visionær. Og vi jobbet og jobbet med dette, så gikk jeg ut av styret, jeg var styreleder i starten, og så gikk jeg ut, jeg kunne ikke drive bare med det, og sånn, og gikk ut, og så ble jeg hyret inn igjen da, og Orkla som da ville ha meg inn, og det var jo litt overraskende, de ville ha meg inn som styreleder igjen. Da var det kineser og svensker og dansker og alle mulige slags nasjonaliteter i det styret. Og etter hvert så gikk det jo bedre, men fortsatt så var det jo at solgte telefoner, og det ble jo store underskudd. Jeg husker spesielt en hvor disse japanerne spurte, nei, kineserne spurte liksom, hva blir resultatet, og da har vi kommet til november. Hva blir resultatet i år? Og da sier finansdirektøren, han lå alltid. Jeg var alltid litt i tvil om noen som ligger i møter, men han lå, og så sa han, minus 600 mil, sa han. Ja, så sa han fort det med å si at ja, kanskje jeg skulle liksom legge på litt, 700 kanskje, sa jeg da, for jeg var jo været at det kunne være noe. Ja, jo da, så de var jo bleke og skulle fortelle det til sine kaptener og majorer og generaler og sånn, men det var det også. Og så i januar så viser det at det ble jo 1 milliard da. Det er jo ikke morsomt. Men vi holdt noe på og sånn, og Stenbeck var fortsatt at det er greit. Så gikk det noe tid, og så fikk vi plutselig et tilbud om å selge alle aksjene til danske Telekom. 16 milliarder kroner. 17. mai, det kom 16. mai, det budet. Vi hadde styremøte 17. mai, diskuterte det. Og vi var ikke særlig keen på å godta tilbudet og anbefale tilbudet. Og det gikk litt frem og tilbake, og jeg sa at vi må, liksom, da er jeg sikker på også at når vi kommer gjennom og har fått så mange kunder, så vil vi kunne forsvare en pris på 16 milliarder, men det er jo det vi blir målt på. Hvis ikke vi klarer det, så skulle vi ha solgt. Men vi frem og tilbake og regnet frem og opp og ned og bort og vekk, og så sa vi nei, vi vil ikke anbefale budet, men sa til danskene at dere må heve budet hvis vi skal gå på dette. Og det ville de ikke, absolutt ikke. Og så satte vi i gang da, sånn, med Morgan Stanley og Orkla, folk som er på finans og sånn, begynne å sånn, se hva vi skulle gjøre, og la frem da et nytt prospekt. Og så kom Telia da, etter en stund, og bød 22 milliarder. Først var jo styret veldig glad.
sånn. Og det var jo en fantastisk deal. Så det ikke mange selskaper som har blitt solgt til den prisen selv nå. Så det var fantastisk. Og det viser at man skal ha litt is i magen av og til også, og sånn. Men den eneste feilen jeg hadde gjort var at jeg hadde kranglet på fin til Morgan Stanley og hadde fått den ned. Og var veldig fornøyd med det, men så sa jeg at vi må ha en sånn premium hvis vi får det til. Som skulle være sånn og sånn av veksten, økte. Og det ble jo alt for mye. Og jeg gremmet meg, men det er klart ingen aksjonær som klaget. Det var det ikke. Så det er sånne ting som er utrolig spennende, for da kommer man midt inn i, du må virkelig jobbe for hele spekter, altså på finans, hvordan skal vi posisjonere det? Og det er en risikosport. Og en risikosport, absolutt. Men så har du da hatt en, så vidt jeg har skjønt, en sånn gjennomgående interesse for etikk i næringslivet. Og det kan man jo si mye om. Ikke minst etter de siste par årene med Yara og Statoil og Hydro og Telenor. Alle store selskaper, store norske, dels, altså primært statlige, men også en del av de private selskapene har hatt det samme. Så mitt spørsmål er dette, går det an å være kjenninger mot strømmen her, eller er fristelsene for store, og er det strukturelle forhold som gjør når man opererer i noen av disse stammene som man har i øst, eller i Afrika, hvor det er, at fristelsene blir for store til en shortcut? Slik at det å kjempe for etikken mot økonomien er ganske fåfengt. Det er utrolig vanskelig. Jeg skjønner jo at det er nesten håpløst. Men det er klart, på en annen side er det jo slik at disse selskapene, altså mange av disse selskapene som nå nevner de statlige, Statoil for eksempel, blir jo så godt mot deg. Men de er jo veldig opptatt av å få inn noen flere i letingen. Og Statoil har et godt rykte på seg, vært flinke. De skulle ikke behøve å bruke sånne midler. Jeg vil si det samme også med Yara. Men det er klart, det er utrolig vanskelig. Og skulle vi begynne å selge Grandiosa i Dubai, så er det klart at vi hadde nok ikke kommet inn uten å gi noe. Så det er veldig vanskelig, men jeg mener allikevel at vi må bare ha en nullvisjon på det der. Fordi ellers så sklir det veldig ut. Men det som jo også skjer, det er jo at de som da straffes og kan få en foretaksbot eller hva det er så å si at bedriften da betaler noe, og så blir saken ordnet på den måten. Men det man ofte har sett, og både i Norge og enda mer i utlandet, er jo at de personene som har tatt beslutningene har gått fri. Og ofte har de gjort det veldig bra også. Etterpå. Er dette et godt system? Ja. Nei, men man ser jo fra Yara-siden at de har altså gått den andre veien og sa at dette er også et styre har et ansvar. Mm-hmm. For personlig ansvar. Personlig ansvar i sånne saker. Og det har også, jeg vil jo tro at det kommer til å bli noe etterspill på Vimplecom, om det da blir i norsk eller blir andre, det vet jeg ikke, men det blir nok det også på. Så da mener du at det som her må til er at de personene som har tatt avgjørelsene også må da så å si stå til rette for det, slik at man ikke kan la forretningsenheten, konsernet, betale seg ut av det og betale for dem. Og er det i tilfellet en likhet for loven? Nei, det er et utrolig vanskelig spørsmål, men jeg tror at hvis det er slik at bedriftene kan betale seg ut og ingen alt fortsetter som før, med samme menneskene, det vil være veldig galt. Så jeg tror det må ha noen konsekvenser også for de som har tatt avgjørelsene, eller har visst om det. Men på en annen side skal man ha veldig forsiktig. Men når de sier også visst om det, noen ganger så kan man jo også basere seg på det som kalles strategisk vitenhet. At man ikke vil vite slik altså. Ja, men det holder ikke. Det er også å ha sagt at de vil ikke vite, eller altså gitt inntrykk for det, og det holder vel ikke. Men det er klart, det kan jo være situasjoner hvor det er noen som har tatt skjeen helt i sin egen hånd ute i organisasjonen. Og da, det er klart, da må det være den personen som... Men det er bare én ting som man må huske på, og det er at det som skjedde for 20 år siden,
hvis det kommer opp nå, så er det klart, da var det et helt annet regime, så man kan ikke straffe dem på samme måte. Det må liksom være etter hvert som vi virkelig fikk klare regler for hvordan dette skal håndteres. Da mener jeg også at ledere må ta konsekvens at de har... Kan jeg følge på med en ting her? Det er jo at det er jo mange steder hvor det er så å si fristelsen er geografisk plassert. Ja. Og det gjelder for eksempel da i operasjoner via skatteparadiser og så videre. Mm. Du har jo også spilt en politisk rolle som jeg skal komme litt tilbake til, men er det her truffet gode nok tiltak internasjonalt? For eksempel, hvorfor er det slik at man kan ha skatteparadiser i den engelske kanalen? Mm. Altså, jeg synes det er et uting. Jeg synes man skulle nå få ryddet opp i de tingene. Der er jeg absolutt på linje med de som sier at det er uholdbart. Og særlig så lenge det har vært også kunne holde helt hemmelig. Nå har det jo blitt litt løsnet opp på det. Så det gjør at det kommer i hvert fall litt mer frem i dagen. Men det er jo vanskelig. Altså, i et styre så har du et ansvar, også som person i det styret. Og bare for å gå litt tilbake til da jeg satt i Saga-styret, så fikk vi en sånn situasjon. Det åpnet seg, Iran var jo boykottet av de fleste, men Norge hadde av en eller annen grunn ikke boykott på Iran. Og plutselig så åpnet seg en mulighet for Saga å få komme inn og få lisenser. Dette var like etter at William Nygaard ble skutt. Og alle visste jo, mer eller mindre, at det var jo på grunn av sataniske vers og fra Iran. Så satt de da i Sagas styre og skulle delvis gå inn i Iran og ansatte også noen konsulenter som var i hvert fall, som vi i dag ville vært enda mer skeptisk til enn da. Og hadde hatt den saken med da kan du ikke sitte i et styre lenger, fordi da kunne jeg stemme mot. Og så kommer det opp at vi skal sende penger, og så må vi stemme imot. Det går ikke, så derfor er det i styret viktig at man også da vurderer, er dette noe jeg kan være med på eller ikke, og jeg gikk ut av styret. Og det er den eneste måten man kan gjøre det på, for ellers vil man bli hengende med og vært med på noe som man egentlig var prinsipielt imot. Du har jo hatt dessverre også styrestillinger hvor du har kommet i kontakt med amerikanske myndigheter. Mm. Og der er det jo en dobbelthet, den måten USA opptrer på, fordi på den ene siden så har man hatt de største sakene hvor individer er gått fri, samtidig som selskaper har da betalt mye til amerikanske myndigheter som en sånn form for straff etterpå. Men samtidig har de altså en pågåenhet når det gjelder etterforskning, det gjelder jo også VimpelCom for eksempel, som vi jo ikke har her. Så hva er din erfaring her med både det juridiske grunnlaget for å gå inn, og også aktiviteten fra myndighetenes side til å handle på grunnlag av et regelverk, og dels også å lage nye regelverk. Ja, de laver den stadig nye også. Altså det som nå er veldig klart i det jeg har hatt med de amerikanske myndighetene å gjøre, er at nå er det ganske klart hvem er de virksomheter som har ansvar for at dette nå er i orden. Og der har jeg vært veldig forsikt siden jeg var leder av Audit Committee, eller er det i Marine Harvest, og ikke sant? Noe er jeg ansvarlig for, men ellers er det finansdirektøren på en del ting, og så er det CEO på en del ting. Og så er det overordnet styre, er også da på en del ting helt klart ansvarlig, sist ansvarlig. Så jeg tror nok at nå vil amerikanerne mye mer også ta folkene. Jeg går ut fra at de vil gjøre det i eget land også, ellers vil det være helt galt. Men det er klart at amerikanerne mener jeg går i den fellen at det nå blir så mye regler at til slutt så går man seg vill i regelverket. Det er altså så mye testing, så mye som skal rapporteres, at det egentlig blir som vi også opplever i offentlig virksomhet i Norge, altså i sykehusene vi har sittet oss i styret, ikke sant? At du får liksom beskjed om at det er disse 355 målene er de aller viktigste. Det går jo ikke, ikke sant? Det blir for mange ting, så du får klarer ikke å sortere ut hva er det nå virkelig må gjøre. Så det tror jeg de amerikanerne vil etter hvert måtte gå litt og revidere litt på alle disse nye reglene som kommer hele tiden og lastes opp på de gamle.
Men samtidig er det de som da avdekker både Volkswagen og FIFA. Det er riktig, ja. Så de er, så jeg mener, det at det skal være en god kontroll, det tror jeg vi bare må akseptere, at det er nok riktig, og derfor tror jeg Finanstilsynet i Norge, som da får litt kjeft av og til fordi de er for pirkte og sånn, jeg tror det er veldig viktig at de er på ballen hele tiden. Men samtidig legger du vekt på noe, altså med det personlige ansvar. Steve Jobs hadde en bestemmelse som han kalte PRAI, altså det Personal Responsible Individual. Ja. Er det godt nok ivaretatt også i norske bedrifter, eller kan man så å si dekke seg bak logoen på selskapet? Jeg tror det er nok mulig, så det er sånne saker er jo alltid vanskelig, for du må, skal du kunne ta noen, så må du vite at de har visst, og at de hadde rimelig grunn til å i hvert fall ha spurt om det og få informasjon. Så sakene blir alltid vanskelige, men jeg tror likevel at vi må ha strenge regler på sånne ting, fordi det er altså når det gjelder disse u-landene, så er det klart det er ingenting som er verre for det enn korrupsjon. Det ødelegger jo hele systemet, og sånn er det jo også her. Hvis vi går på akkord med disse begrensningene som ligger i, skal vi ha et fritt marked, så må det være ganske klare regler. Men samtidig er det jo slik at de lederne som vi setter i disse posisjonene, på den ene siden sier at vi tar så viktige og vanskelige avgjørelser, at når det går bra, må vi ha spesielle bonuser. Mm. Og på den andre siden så er det mange som fremstår, og det har vi sett eksempler på også de siste årene, som etterpå sier at jeg visste ikke hva som skjedde. Ja. Og er det ikke en sånn dobbelthet også her på den ene siden, måten man premieres på, og det man ikke straffes for? Altså, jeg synes jo det har gått for langt, dette med at man legger for stor vekt på at lønn og bonuser er liksom det mest drivende. Mm. At du har virkelig for de beste lederne hvis det liksom, det er klart at det er alltid sånn at man sammenligner med andre, og det er jo liksom ulempen. Mm. Men jeg føler jo at det må jo være noe mer enn pengene som virkelig driver deg, at dette er det å lede er utrolig spennende, det er utrolig morsomt. Så betyr det at belønningssystemet gjør at man kan få ikke de beste, men de mest opportunistiske? Ja, i hvert fall at det teller for mye. Mm. Den personlige økonomien teller for mye, og det er klart at det er, du kan leve veldig godt på noen millioner, altså behøver ikke ha 20, ikke sant, for å klare deg, for å sette deg litt på spissen. Det er, så altså, jeg synes det har blitt litt usunt, men det er klart det er jo smittet over fra utlandet, så det er ikke så lett å holde igjen på det. Men det er jo riktig som noen sier når man sjekker om det med utlandet, at det er jo ikke så mange som norske som liksom blir toppsjefer ute. Så det skulle ikke være det store problemet. Så jeg synes det er blitt gått for langt, men på den andre siden så er man jo veldig opptatt også å vise at man også setter pris på de lederne som virkelig får det til. Og det er klart, jeg sitter jo selv da litt i glasshus, ikke sant, i Marine Harvest, så er det klart at vi lønner jo godt de som virkelig nå har brakt, ikke sant, verdiene fra 10 milliarder på børsen til 55 milliarder i løpet av 8-9 år. Det er klart, det har jo vært en fantastisk utvikling, som også skyldes markedet og mange sånne ting, men de har jo hele tiden vært den ledende, hatt de beste resultatene per sted de er. Vi begynner å nærme oss en slutt her, men det er jo egentlig bare ett av dine liv vi har snakket om. Det er først og fremst som bedriftsleder, men du har jo også et liv i politikken, dels i næringsorganisasjonene, og dels også som kommunestyrerepresentant, og du har vært stortingsrepresentant, satt i Miljø- og energikomiteen. Ja. Og det er jo en litt annen verden enn næringslivet. Så hvordan vil du sammenligne det å sitte dels også for eksempel da i Industriforbundet først og siden i NHO, og senere i Stortinget med den måten man der må drive sin virksomhet på for å få ting til? Litt sjokkartet der jo å komme inn i en sånn virksomhet, det må jeg jo si. Da snakker du om Stortinget, er det det? Ja, altså dette til grenseland som har vært både i Industriforbundet og i NHO, det synes jeg var veldig spennende. Mm-hmm. For jeg mener, da har du liksom begge sidene, og du må kunne samarbeide med uansett hvilket regime det er og sånn.
Og det var faktisk ingen som visste hvilket parti jeg stemte på. Jeg fikk til og med en liten underhåndende henvendelse en gang fra et parti som står deg nærmere. Om jeg kunne tenke meg å gå inn i noen posisjon og sånn. Så jeg mener, de visste ikke, og det var bevisst. Jeg skulle ikke vise noe farve da. Når jeg kom på Stortinget, så hadde jeg trodde jeg skulle komme i næringskomiteen. Men det gjorde jeg ikke. Jeg kom i energi og miljø, så jeg veldig glad for det etterpå. For det var egentlig en veldig spennende komité. Men det er klart, det er jo ikke mange seire du kan liksom si at ja, det fikk jeg til, gitt. Men jeg har en... Har du ingen veistump å vise til? Ja, men jeg har en ting da, som i hvert fall for BI da, tror jeg var en lykke. Det var at jeg oppdaget plutselig, man leser jo ikke så mye de andre tingene da, de andre komiteene holdt på med, ikke sant? Det, liksom blir, det bare hører man når det er debatt om det. Og så kom jeg bort i dette her med at man skulle legge om da altså titelgreiene i norske undervisningsinstitusjoner med å gå over til bachelor og master. Og det hadde jeg liksom ikke, så jeg begynte å lese litt der, og plutselig så jeg at jo, og det skulle gå for alle fagområder, men bortsett fra økonomi. Der passet det ikke. Jeg tenkte, det var da veldig rart. Da. Så gikk jeg til min parlamentariske leder, og så sa jeg før, hei, det der kommer jeg til å stemme mot, sa jeg. Ja, da får du ikke lov til å stemme, sånn. Det var jo greit. Enten så stemmer du for, eller så blir du byttet ut. Ja, jeg sa at jeg vil ikke bli byttet, jeg vil, ja, nei, det var ikke tale om. Og så sa jeg, men jeg forsøkte å forklare ham at dette må jo være helt høll i huet. Nei, ja, sånn er bestemt da. Det var høll i huet. Ja, det var bestemt. Og så kikket jeg Arbeiderpartiet og sa at har de egentlig sett det? Og nei, jeg hadde ikke lagt noe vekt på det. Sånn, så forklarte jeg litt hvordan det var. Det er jo mest internasjonale studier vi har. Hvorfor skulle man ikke ha det der? Ja, jo, så begynte liksom og sånn, og snakket med Venstre, og snakket med de andre, og de var i grunnen, jeg hadde ikke helt tenkt på det på den måten, og sånn, og så skjønte jeg etter hvert at her kunne jeg antagelig få flertall. Og gikk jeg tilbake til parlamentarisk leder og sa, du, det ser ut sånn, det blir nedstemt, og jeg vil være med og stemme. Ja, det var som sa at jo, så er Arbeiderpartiet kommer nå til å gå for, og sett om Venstre går for, og de har sagt fra til regjeringsmedlemmet sitt om det. Og sånn, og nå skal vi ha det gruppemøtet i Høyre nå i eftermiddag, og da jeg har snakket med så mange, jeg tror også det blir vedtatt der. At vi skal stemme mot den posten, det skal også være for økonomi. Og så ble det det, og det var naturligvis fordi Viktor, Nordmann hadde snakket med Kristin Clemet og sa at det passet ikke helt for Bergen. Det passet veldig godt for BI. Yes! Så det klarte vi. Ok, det er altså en politisk seier. Politiske monumenter. I løpet av 4 år så var jo ikke det så mye da. Ja. Vi må straks avrunde her, men det er kanskje noen i salen som har et spørsmål å stille. Vi har også da snakket lite om mange ting her, men... Allikevel, er det noen her i salen som har lyst til å hekte på? Kanskje jeg har spolet og ødelagt for deg, ja. Nei, dette var interessant hele veien. Vi kunne hatt et par timer til. Men da skal jeg ta et siste spørsmål, og det er om du har jo vært innom alle hoveddelene av den norske modellen. Du har vært i næringslivet, du har vært i interesseorganisasjoner, du har vært i politikken. Det eneste du vel kanskje ikke har vært innom er fagbevegelsen, unntatt som forhandler og part. Mm. Så hvordan vil du så å si karakterisere styrken i det norske systemet, og kanskje de problemene og påkjenningene som det nå stilles overfor? Jeg tror jeg har et veldig godt system, og jeg har alltid vært veldig opptatt av at la meg si slik, grunnen til at jeg ble valgt inn i Industriforbundet i sin tid, var at det var noen av oss som gjorde opprør mot motstand mot representanter fra de ansatte i styret. Okay. Vi gikk for det og sånn, og ble jo litt uglesett av en stund. Men etterpå så var det noe som gjorde at alle de unge i Industriforbundet, det var ikke så mange av dem, men det var en del, sa at da ville jeg ha en ny kurs. Og da, og siden så har jeg hatt mye, mye kontakt med våre tillitsvalgte rundt omkring i de stedene jeg har vært, og mener at systemet vårt er veldig godt med at vi da har sterke fagbevegelser, at man har en god tone mellom NHO og
Virke i og for seg, og landsorganisasjonen og de andre enhetene. Jeg tror at det gir, det er klart, du får noen problemområder, du får noen vanskeligheter, men allikevel så er det et veldig godt system. Og påkjenningene nå? Påkjenningene nå tror jeg også vil være en styrke for å komme ut av, komme videre etter de påkjenningene vi nå har. Men hvis jeg får lov til å bare ta én historie til som går på dette her med hva man får av erfaring. Jeg hadde jo da vært 4 år i NHO og forhandlet med Yngve Haagensen. Og han var jo sånn som, jeg kunne aldri bli ferdig før 6 om morgenen. Det var forutsbestemt, så selv om vi var enige om skissen 2, så sa han, nå skal vi spise der oppe, og så går jeg ned da, og så kom vi opp igjen og sier at nei, nå er løpekjørt, det er dette vi må godta. Og det gjorde at vi ble sittende oppe hele natten da, alle sammen. Nå kom jeg på Stortinget, og så var det én sak som ble vanskelig for oss. Det var en miljøsak som kom, og Sylvia Brustad, som jo var den jeg brukte, snakket mest med, når det gjør sånne ting, hun gikk så høyt på banen med noe som var helt umulig for regjeringen og de andre å godta. Og så var det FRP da jeg kunne gå til, men det eneste jeg var interessert var kalke fiskevann, og det dreide ikke saken seg om, så det var ikke mulig å få de med på noe. Og jeg prøvde igjen med Sylvia for å få til noe, var ikke mulig. Og så kom Hallgeir Langeland fra SV og sa at ja, kanskje vi kunne sette oss ned. Så da, nei, det hadde jeg ikke noe tro på. Men sa han, ja, jo, men så var det jo ikke noen andre alternativer da, ikke sant? Det var det eneste som var igjen. Så sa han, jo, ble enig om å møtes da 10 om kvelden, for da var det endt med at siste møte var ferdig da. Jo da, og jeg kom opp, gikk opp på kontoret hans og sånn, der sto det en ølboks som han hadde drukket, det synes jeg var et godt tegn, men sånn. Og så fikk han med en ung jente som var også SV, stort representant, som også kom da, og så begynte vi da. Holdt på og sånn, og så han klokka var 12, så sa hun jenta, nei, jeg orker ikke mer, nå må jeg sove. Ja, ok, forsvant. Og tok Hallgeirs en øl til, og sånn, og jeg synes jeg ble stadig litt mer optimistisk. Men sånn, og så holdt vi det gående. Og når klokken var 16:45, så sa Hallgeir at nei, nå orker jeg ikke mer dette her. Nå er vi jo nesten enige, kan ikke du skrive disse merknadene? Og så er det sikkert, hvis du er litt redelig da, så får vi sikkert med det meste. Og så se på de i morgen tidlig, og så må vi levere de inn da på før lunsj, og det går sikkert bra. Jo da, og da kunne jeg sette meg ned og så skrive ferdig det, ikke sant? Og det var jo helt vanlig. Jeg var jo vant til det der kjøret om natten, så det ble også en liten seier at vi fikk da. Men så kom siste sak på dagsorden den kvelden, neste kveld, et par uker etterpå. Og så var det ringt for avstemning, og så kom partilederen også inn, for det var noen sånne store saker som også hadde vært i løpet av dagen. Og da kom Kristin Halvorsen inn i den røde, flotte jakken og nydelig pumps og sånn, og en liten duft av parfyme i det hun føk forbi. Og så ba hun om bordet. Og så gikk hun opp da, og så sa hun det at hun var veldig fornøyd med at regjeringspartiene hadde liksom kommet i møte da, på dette og fått en god løsning og sånn. Men jeg ser på representanten noen av dem at det er ikke kjærlighet, sa hun. Nei, det var riktig. Det var helt riktig. Jeg tror det var det. Tusen takk for at du kom til oss. Og vi får gi deg en liten applaus.